Let's go. Good dogs. Kjør på, gutta. Føler sikre. Lurer veldig på Kristoffer om du kjøpte billettene til Norwegian Wood 15. juni. Oi, jeg sa det litt. Kjøp dem, så får vi høre dette på internett. Boys! Ready? Come on, boys! Ready? Like a... Oh. There we go, that's it!